President, arbeid til flere er vår viktigste jobb. Derfor må Navs tjenester være mest mulig tilgjengelig for folk som trenger de, når de trenger de. Noen trenger å komme i kontakt med Nav fysisk, og må få det. Samtidig gir digitaliseringen nye muligheter for å gjøre hjelpen bedre og mer tilgjengelig for flere. Så president, hvilke aktive grep vil statsråden ta for å styrke Navs digitale tilgjengelighet? Statsråd Persen. President, som representanten Stokkebø peker på, så skal arbeids- og velferdsforvaltningen være tilgjengelig for alle brukere. Tjenestene de skal være tilpasset brukernes behov, enten det er nødvendig med fysiske møter, eller det er mer hensiktsmessig med digitale løsninger. Og stadig flere brukere de forventer at døren inn til Navs tjenester er hjemmefra, via nettet eller på telefon, og digitale tjenester er populære og brukes stadig mer. Og derfor legges det til rette for at flere skal få hjelp via ulike nettløsninger, enten det er snakk om tilrettelagt informasjon, innsyn i egen sak, ulike dialogtjenester og selvbetjeningsløsninger. Ikke minst har vi sett hvor viktig dette er i situasjoner der forvaltningen opplever stor pågang, som under pandemien. Publikum etterspurte og ble i større grad enn tidligere betjent over nettet. Og i stor grad så ble det benyttet videomøter eller webinarer, og de fleste kommuner tok også bruk nye digitale søknadsfunksjoner for økonomisk sosialstønad med tilhørende innsynsløsning for brukere på ditt Nav. Digitale tjenester som legger til rette for økt selvbetjening og automatisering, det er også avgjørende i arbeidet med å frigjøre ressurser for tettere oppfølging av dem som trenger bistand for å komme i arbeid. President, IKT-moderniseringen i arbeids- og velferdsetaten det er et langsiktig utviklingsløp. Under Stoltenberg II-regjeringen så ble dette store løftet prioritert og satt i gang. Moderniseringsprogrammet er senere fulgt opp av etterfølgende regjeringer med bred tilslutning i Stortinget. Målet det er å utvikle gode selvbetjeningsløsninger og gi muligheter for digital kommunikasjon med forvaltningen, slik at de som foretrekker det kan løse sine behov hjemmefra når det passer den enkelte. Prosjekt 1 og prosjekt 2 i moderniseringsprogrammet det er avsluttet, og prosjekt 3 pågår fortsatt og avsluttes i 2022. Og som representanten er klar over, så fortsetter denne utviklingen nå i prosjekt 4. Prosjekt 4 skal utvikle moderne systemløsninger for arbeidsrettede tjenester og store ytelsesområder som dagpenger og arbeidsavklaringspenger. Prosjektet ble startet opp i 2021 med bred tilslutning i denne salen. I 2022 så er det bevilget 316 millioner kroner til å avslutte prosjekt 3 og videreføre prosjekt 4. President, som påpekt både tidligere regjeringer og av Stortinget, så er dette store og komplekse utviklingstiltak som er godt utredet og kvalitetssikret, slik at statens prosjektmodell krever. Prosjekt 4 skal gjennomføres frem til 2025 og har en kostnadsramme på 1 milliard kroner. Jeg er opptatt av at vi legger til rette for at denne moderniseringen fortsetter med den kvaliteten og gjennomføringsevnen som arbeids- og velferdsetaten har vist de siste årene, og det er nødvendig for at forvaltningen skal være tilgjengelig, ta i bruk teknologiske muligheter, tilby gode tjenester og være effektiv og pålitelig. Stokkebø. President, takk for svar, og først må jeg si at jeg gleder meg til arbeid og samarbeid i komité og på Storting med statsråden. Og det er veldig bra at vi deler synet om at NAV skal bli mer tilgjengelig og digitalt. Men da er jo mitt spørsmål. Hvis statsråden mener at NAV skal bli mer tilgjengelig, hvorfor mener regjeringen da det er en god idé å kutte 13 millioner i satsingen på digital gjeldsrådgivning? Statsråd Persson. President, som jeg sa, så er jeg opptatt av at vi legger til rette for at den moderniseringen fortsetter med den kvaliteten og gjennomføringsevnen som arbeids- og velferdsetaten har vist de siste årene, og jeg kommer til å følge opp det da. Når det gjelder det som representanten spør om, så er jeg opptatt av at alle tjenester skal være tilgjengelige på en digital flate, også i arbeids- og velferdsetaten, og vi følger opp også det arbeidet i regjeringen. Stokkebø. President, det er flott å høre statsråden og regjeringen snakke, og at vi deler ambisjonen om mer digital tilgjengelighet, og at den vil videreføre mange av de satsingene som også var på gang fra Høyre sin vakt. Det jeg synes er litt synd at den ikke kan forteller noe mer om de konsekvensene som det kuttet i digital gjeldsrådgivning får. Det er veldig mange der ute som lever i et gjeldskaos som de ikke kommer seg ut av,
som trenger vår hjelp, og som fortjener et svar, spesielt nå når rentene også er på vei oppover. Så president, jeg prøver meg igjen. Hvorfor mener regjeringen at det er en god idé å kutte 13 millioner i den digitale gjeldsrådgivningen, som skulle hjelpe flere og nå ut til flere? Og hva konsekvenser får dette for brukerne? Statsråd Persen. President, jeg deler jo oppfatningen av at gjeldsrådgivning er en helt elementær tjeneste som følges opp blant annet gjennom velferdsetaten og i kommunene da, som også har gjeldsrådgivere i sine korps. Da. Og når det gjelder digitaliseringen, som spørreren da stilte, president, så er det jo noen av prosjektene som nå er i sin avslutningsfase og er avsluttet, mens prosjekt 3 og 4 da videreføres. Jeg har ingen grunn til å tro at det skal gå utover den gjeldsrådgivningen som faktisk skjer. Tvert imot så vil jeg mene at det er en viktig oppgave å fortsette med også i fortsettelsen. Takk.